Nå satte det litt lenger bak. Jeg tror jeg kommenterte noe en gang i tiden. Har du nevnt noe om det? Jeg tror det. Ja, det var gøy, da. Ja. Fantastisk. Du litt våt? Jeg litt våt. Litt våt. Men det var jævlig gul. Ja, det var så Ja. Det våt nå? Nei. Kjør det da. Sånn. Hva dette for et opplegg da? Det funker så lenge du ikke tar seg i høyfart. Ok.